stor favoritt her er Stine Kajsa Koljo etter gull både på 50 og på 200. Rent matematisk skulle det da være store sjanser for å ta gullet på 100, men ingenting er jo avgjort. Vi ser Ingalill Urang Nausvik fra Karmøy, som har hurtighet i kroppen. Vi vet jo Stine Kajsa normalt sett er best på siste halvdel. Og det er Lambertseter-jenten foran Nausvik fra Karmøy. Og så er det vel bane 5 Heimnes på tredje. Det er det. 33.06 i åpningen. Omtrent det samme nivå som i dag tidlig, kanskje litt bedre når Stine Kajsa kom i mål på 1.09.66. Ingalill Urang Nausvik Karmøy fremdeles på andre. Og så ser vi at bane 1 Birgitte Lise Søfteland og Stine Karlsen Heimnes slåss om tredjeplassen. Men det er Stine Kajsa Koljo som er i en egen klasse her. Tar sin tredje individuelle gullmedalje i dette mesterskapet. Og hvor god blir tiden når hun slår inn? Og det er ny personlig rekord i 1.09.03. Stine Kajsa Koljo Lambertseter.